Vad syns du om öppningstiderna från 7 till 11? Det är väldigt bra. Då kan jag komma när jag vill. När är det du plejer att handla? Hvis jeg har permisjon, så er det midt på dagen, og ellers så er det vel en rundt 7, kanskje. På kvelden? Ja. Hallo. Er det sånn at du bruker butikken mer når de har lengre åpningstid? Ja, det gjør jeg nok. Hei. Og hvordan har handlemønstret ditt forandret seg etter at åpningstidene begynte å være lengre? Det har jeg ikke tenkt noe spesielt på, men jeg liker at det åpnet lenge. Hva synes du om at butikken åpne mellom 7 og 11? Oh, jeg synes det kjempebra. Når handler du mest? Hvilket tidspunkt på dagen? Stort sett vel på ettermiddagen, men, men også i kveldingen faktisk. Merker du at handlemønstret ditt har forandret seg etter at butikkene begynte å være åpne lenger? Ja, jeg føler meg litt friere, og tilgjengeligheten jo så mye lettere. Du en lojal kunde? Handler du alltid på samme plass? Jeg har noen faste plasser, ja. Blant annet her, for det så stort, og kjenner butikken liksom, hvor varer står. Ville det ha gjort noen forskjell om de hadde kortere åpningstid, nå som du har vant til lang åpningstid? En gang til. Ja. Ville det gjort noen forskjell om de hadde kortere åpningstid, nå som du har vant til lang åpningstid? Ville du valgt en annen butikk da? Ja, det tror jeg helt sikkert. Hvis dette hadde gått tilbake til klokken 18 eller 20 eller hva, ja.